segherre. Är Herren Gud, säger Herren, som har lagt allt föran dig. Jag har lagt allt föran dig, säger Herren, att du ska kunna gå in i färdiglagda gärningen. Är Herren Gud, är Herren Gud som ser dig. Är Herren Gud som älskar dig med evig kärlek. Är Herren Gud som har mitt öga vilt på dig. Du är min trygghet. Du är min trygghet, mitt barn. Du är min trygghet, säger Herren. Du har ingenting att frukta, säger Herren. För jag älskar dig med evig kärlek och det jag ska föra dig in i, säger Herren. Där ska jag gå vid sidan dig. Jag ska gå föran dig. Jag ska spränga bomma föran dig. Och du ska veta att du går tryggt där du går, säger Herren. För jag är med dig. Vær ikke engstelig. Tenk ikke på alle farer som eventuelt går foran deg, som ligger foran deg. For at jeg skal føre deg gjennom, jeg skal sprenge de bommene, sier Herren. Fordi at jeg er allhers Gud, jeg er Herren din Gud. Og jeg elsker deg med evig kjærlighet. Vær trygg, mitt barn. Vær ikke bekymret. Se ikke tilbake. Ha blikket ditt festet foran hele tiden. Fordi at jeg ser deg, mitt øye det hviler på deg, og ingenting skal støte mot din fot, sier Herren. Fordi at jeg er din Gud, jeg er din far, jeg er din skaper, jeg er din forløser, jeg er din Gud, sier Herren. Åh, takk Jesus. Takk Herren. Vi smaker alt i så fall. Ja, søndag. Vi har hatt noen veldig spesielle møter. Alltid, som hun sier, alltid veldig spesielle møter. Og for deg som ikke har fått muligheten til å være her, så er det sånn du kan allikevel fryde deg sammen med oss over det at Gud faktisk har berørt folk. Og vi vil gjerne fortelle alle om de gode nyhetene om at Jesus lever. At han berører mennesker også i dag, og at han, det er ikke bare en gang den gang da, som du leser i Bibelen, men Jesus han gjør tegn og under og mirakler, rett og slett, i dag. Og jeg har stusset på det her, det står om tegn og under, men det står jo egentlig på en måte at tegnet er for at du skal undres. At du skal undre deg, altså folk undret seg over tegnet. Det skapte noe i folk. Når disse tegna skjedde, og det var mange forskjellige tegn. Og det kan hende det var dette her med at det var litt ild og litt sånne ting. Og jeg tenker folk undra seg. Tegn og under. Folk undra seg på hva dette var for noe rart. Og folk har undra seg på kristenfolket i århundrer. Og de kommer til å fortsette å undre seg på kristenfolket. Hvordan vi kan tro på noe vi ikke ser. Hvordan vi kan tro på disse tingene, og de kaller det for at vi kanskje, ja, du trenger det du. For du er kanskje svak eller noe sånt nå, men det å tro, det krever et sterkt hjerte. Det krever et sterkt menneske å faktisk tro når hele verden sier at Gud finnes ikke. Så kreves det ganske mye av et menneske, og jeg er jo tenåringsmamma, eller eldste er jo 25 nå. Og når de skal, liksom, dette her med at de vokser opp i en verden hvor det er normalt at man tror på evolusjon, altså skapelseslæra, hvor pensum på skolen er Harry Potter, kan du si, hvis ikke du vet hva Harry Potter er, så er det da en serie med ungdomsfilmer, hvor det er da en gutt som har veldig sterke magiske krefter, og det er med hekser, og det er med masse forskjellig. Dette her er populært. Alle får lov til å se på det. I alle barnebursdager og alt, så er dette på de populære filmene. Og disse besvergelsene og disse tingene som blir sagt der sånn, det er faktisk tatt rett ut av den sataniske Bibelen. Det er faktisk en tidligere satanist som jeg husker ikke hva han heter, men i hvert fall han har avslørt og sagt det at disse formlene som de faktisk som barna hører på i disse filmene, det er faktisk eksakt ordet, de samme ordene som blir sagt i tilbedelse av Satan. Så det er ikke bare en film.
Det ikke bare noe uskyldige greier som ungene koser seg med. De vokser opp i en sånn verden hvor det normalt med det overnaturlige, men fra feil side. Det normalt, altså fordi de fleste, også unge mennesker, og særlig unge husmødre, kanskje eldre husmødre og for alt jeg vet, de synes det herlig å følge med på åndenes makt, og de blir ikke redde av det. Men å komme på et pinsemøte, det tør de ikke. Men også se at alt mulig rare greier skjer ellers, det tør de. Men i en sånn verden, så det at vi faktisk velger å tro på en levende Gud, og tro at han faktisk både helbreder og setter i frihet til deg, det tror jeg vi skal være veldig frimodige på. Og vi skal ikke være så redde for de såkalt der ute, hva de syns. Fordi vi har en levende Gud, og vi har tidligere i dag så hadde vi vitnemøte hvor det ble vitnet om faktisk et skapelsesmirakel. Altså det et skapelsesmirakel at noe som ikke der faktisk blir til, og noe at muskler og ting og tang blir satt i stand som helt umulig. Det faktisk mirakler som skjer i dag. Og det så sterkt å fortelle at vet du hva, Gud den samme. Han lever i dag, han gjør tegn under, han den samme, og dette det du skal sladre om rundt kaffebordet. Jeg har prekt om mye forskjellige ting i denne helgen og i det hele tatt, men jeg har lyst til, og hvis du har med deg Bibel, så kan du få lov til å være med meg først i Markus evangeliet. Hvis du ikke har med deg, så kan du bare høre etter, så skal jeg prøve å lese så godt som jeg kan. Vi skal nå få skriftstedet, fordi at jeg har lyst til å bare understreke noe av det jeg prøver å si. Og da vi i Markus evangelium. Vi skal starte i kapittel 6. Og så skal jeg lese en del ting her. Jeg kunne egentlig lest hvor som helst ellers, men jeg må bare plukke noe her. I Markus evangelium kapittel 6 skal vi. Takk, Jesus, at du på møte. Takk at du har kommet lenge før vi kom. Og takk at du her, og du blir sammen med oss, og så gjør du det du vil. Så berører du oss, Herre, fordi du den du sier deg å være. I Jesu navn. Jeg har lyst til å lese ifra vers 47 i Markus 6. Her det da, i forkant så har det da skjedd at Jesus har gjort et brødunder. Det ganske voldsomt. Han har bare pitte litt med mat, og så fôrer han ekstremt mange folk, og det jo masse til over, så det jo et kjempeunder, bare det alene. Men vi kan jo plukke under på under egentlig fra Bibelen, men det her står det. Da kvelden kom, var båten midt ute på sjøen, og han, altså Jesus, var alene på land. Han så at de slet hardt med å ro, for de hadde vinden imot. Og i den fjerde nattevakt kom han til dem vandrende på sjøen og ville gå forbi dem. Men da de fikk se han der han gikk på sjøen, trodde de at det var et spøkelse og satt i et skrik. For de så han alle og ble slått av skrekk. Men straks talte han til dem og sa, «Vær frimodig, det meg. Frykt ikke!» Han steg da opp i båten til dem og stormen stillnet. Men de var helt ute av seg av forundring, for de hadde ikke fått forstand av det som var skjedd med brødene, altså dette undret jeg snakket om, men deres hjerter var forherdet. Og så leser jeg videre. Men da de hadde krysset sjøen, la de til ved Genesarets landet og fortøyde der. Og da de steg ut av båten, ble han straks gjenkjent. Folk løp omkring i hele nabolaget og begynte å bære de syke i bårene deres dit hvor de hørte Jesus var. Hvor han kom til landsbyer, byer eller bygder, la de sine syke på torgene. De ba han at de måtte få røre om så bare ved minnedusken på kappen hans. Og alle som rørte ved ham ble helbredet. Kapittel 8. Alt det imellom kan du lese når du kommer hjem. Fra vers 22. De kommer så til Betsaida, og de fører til ham en blind mann. Skal jeg vente på deg? Går det greit? De fører til ham en blind mann og ber han røre ved ham. Han tok da den blinde ved hånden og førte han utenfor landsbyen. Han spyttet i øynene hans og la hendene på ham. Så spurte han, ser du noe? Han så opp og sa, jeg ser mennesker,
For jeg ser noe som noe like som trær gå omkring. Så la Jesus hendene på øynene hans igjen. Da så mannen klart og var helbredet. Han kunne se alt tydelig. Og han sendte han hjem og sa, du skal ikke gå inn i landsbyen eller fortelle det til noen i landsbyen. Det noen som tror at man ikke skal fortelle, vet du, bare utifra ett vers. Da må du lese alt i sammenheng. Kapittel 10. Fra vers 46. Fortsatt Markus. Kapittel 10 og fra vers 46. De kom så til Jeriko. Og da han dro ut fra Jeriko sammen med disiplene sine og en stor folkemengde, satt Timaeus' sønn, Bartimaeus, en blind tigger ved veien. Da han hørte at det var Jesus fra Nazaret, begynte han å rope, Jesus, du Davids sønn, miskunn deg over meg. Mange truet ham for å få ham til å tie, men han ropte bare enda høyere. Du Davids sønn, miskunn deg over meg. Jesus sto da stille og sa, kall han hit. Og de ropte på den blinde og sa til ham, vær frimodig, stå opp, han kaller på deg. Han kastet kappen av seg, sprang opp og kom til Jesus. Jesus tok så til ordet og sa til ham, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Den blinde sa til ham, Rabuni, at jeg må få syn igjen. Jesus sa til ham, gå bort, din tro har frelst deg. Og straks fikk han syn igjen og fulgte ham på veien. Amen. Vi skal ha litt mer Bibel. Men jeg kunne plukke av hvilken som helst historie fra evangeliene, som peker på at Jesus berører menneskeliv. Jesus, han helbreda, og han helbreda igjen, og han berørte menneskeliv, han vekte opp de døde, og så sier de, ja, men det var jo da. Det var jo Jesus. Det var den gang da. Jeg har akkurat fortalt at vi har opplevd det nå i helgen. Vi har mennesker her som har opplevd at Jesus har rørt ved dem nå i helgen. Fordi Jesus, han lever. Jesus, han er her midt iblant oss nå. Han er den samme i går, og i dag, ja, til evig tid. Jesus er på møte. Og det er jo så utrolig fantastisk å bare kunne plukke det ene miraklet etter det andre ifra Bibelen. Og så kan du plukke det ene og det andre miraklet ifra hverdagslivet til mennesker i Norge i dag. Og så vil du se at det fortsatt skjer. Det har aldri sluttet. Det var ikke meningen det skulle slutte. Det skulle bare fortsette og fortsette ved at vi skulle bare formidle de gode nyhetene om at Jesus, han setter i frihet. Vi skulle legge hendene på de syke. De skulle bli helbreda og så videre. Tenk deg hvordan det vil være her, for eksempel da, i Ballangen da. La oss si det sånn. Tenk deg det hadde vært litt sånn småkaos. Skal vi se, jeg bare se her om jeg bare har på rette plassen. Det hadde vært litt småkaos. Hvis det hadde vært sånn at, som det står i Markus 6 her, at folk løp omkring i hele nabolaget i Ballangen. Og begynte å bære de syke i bårene deres, dit hvor de hørte at Jesus var. Jesus er på Elim i Ballangen. Tenk om de hadde, klarer du å se det for deg? Det er litt vanskelig kanskje. At folk her, plutselig altså, sladderen gikk så voldsomt rundt her. Har du hørt? Jesus, han der som helbreder syke, han som jeg har hørt om, tenk, han er på Elim. Der er han. De folka som er der, de kjenner han. Vi må ta med oss det. Så det, jeg vet ikke om du driver og bærer folk på båret, men tenk om de hadde kommet kjørende med ambulansen her og bare parkert på utsiden og bært folk inn. Det hadde vært helt nydelig. Er det mulig? Ja. Hvorfor ikke? Selvfølgelig, alt er mulig. Jeg vet ikke hvordan Egil hadde syntes om det. Jeg tror han hadde stått her like rolig. Ja. Velkommen. Hyggelig å se dere. Jeg tror kanskje han Irene hadde slitet litt mer for å holde gliset unna, men jeg tror det hadde vært, altså folk løp omkring i hele nabolaget, begynte å bære det syke i bårene deres dit hvor de hørte at Jesus var. Og uansett hvor han var, landsbyer overalt, så la de syke ut på torvet, og i det hele tatt, de var så klare fordi at alle som rørte ved ham ble helbredet.
Jag tänker mitt I allt det här. Nu ska jag kunna prata om helbredelse för det är ju något av det mest spännande jag vet om. Fordi at ja, vi ser veldig mye av det. Det det normale kristenliv. Det normale ikke at du skal sitte og halvsove på en benk på et eller annet møte og håpe at du skal rekke ettermiddagsnyheten eller noe sånt. Det ikke det som det normale. Det normale at Jesus på møte. Det det som det normale. Og vet du hva? At Jesus han bor ikke I kjerka, han bor I deg. Så når du kommer så har du med deg Jesus på møte. Så enkelt det. Og når vi kommer sammen, så alt mulig. Men, I disse historiene da, som sagt, jeg kunne plukke flere. I disse historiene så var disiplene med. Sant? Og det var en del disipler som fulgte Jesus. Og der, iblant disse disiplene som fikk lov å se alle disse tegna undra, de så at Jesus gikk på vannet. De så at han helbredet syke. De så at den blinde fikk syne. De så at de døve fikk høre. De så at... at Lazarus ble kalt ut av graven, de så alle disse ting, de var vittner til alt det Jesus gjorde. De var på bibelskole I 3 år. Det var jo, det må jo ha vært helt fantastisk å bare se det, tenke, hvis jeg får se det, da vil jeg tro. De fulgte med på alt av undervisning og reaksjoner og diverse forskjellige ting, og de var med Jesus veldig lenge. Om alle var liksom I alle de 3 årene, du kan jo begynne med tidsregning, men det ikke viktig. Men så dør Jesus. Og hva nå? Jesus blir tatt til fange. Han blir forrådt. Han blir kastet I fengsel. Han blir torturert. Han blir av prestene liksom, som liksom skal vite hvordan ting skal fungere. De forteller folket at nei, han der bare en svindler. Disiplene sitter igjen, og han som de hadde trodd på, han som de hadde sett gjøre alle disse tingene, han plutselig borte. Og så kommer vi liksom inn I historien, hvis jeg greier å huske hvor jeg skulle være henne nå. Ja, mens jeg prater så kan du bla til Johannes evangelium, kapittel 20. De hadde vært sammen, jeg vet ikke, jeg tenker hvis du hadde vært sammen med Jesus fysisk gått og sett alt det her som du leser om I Bibelen. Hadde du trodd det han sa? Hadde du trodd på han? Hadde du fulgt han I alt og ett? Hadde du liksom tenkt, yes! Jesus har sagt det, sånn blir det. Jeg håper at jeg hadde vært sånn, rett og slett. Men Jesus han blir jo da korsfestet, og alt håpet ute. Så står det fra vers 19 I kapittel 20. Da det var blitt kveld samme dag, den første dagen I uken, fra vers 19, var dørene lukket der disiplene var, av frykt for judeerne. Disiplene hadde gjemt seg. Før så var de så tøffe, for de hadde jo Jesus på laget, men nå hadde de gjemt seg, for han var borte. Da kom Jesus og sto midt iblant dem og sa til dem, fred være med dere. Hvordan I alle dager kan Jesus gå gjennom stengte dører? Jeg har snakket om det her, ikke sant, bildet. Jesus står for døren og banker. Håndtaket på innsida. Han kommer ikke inn hvis ikke du åpner opp. Kanskje litt teologisk feil, for Jesus går gjennom stengte dører. Jesus går gjennom enhver stengt dør. Hvis du tenker, nei, det nytter ikke, for han så hard og bitter, og det stedet så fælt og sånn, det ingenting umulig for Jesus. Hvis du tenker, nei, jeg har et så hardt hjerte, og jeg har så mye greier, og Jesus kommer ikke inn her, og folk sier at jeg er nødt til å åpne hjertedøra. Ja, det handler ikke om deg, det handler om han. Han mektig til å komme inn uansett. Men I hvert fall da, jeg tror de vet ikke om de drev og ba om at Jesus skulle komme eller, for de trodde jo at han var død. Da kom Jesus og sto midt iblant dem og sa til dem, fred være med dere. Videre fra vers 20. Og da han hadde sagt dette, viste han dem sine hender og sin side. Og der var altså naglemerkene, sant? For at han ble jo korsfestet og naglet til korset. Og I siden så ble det jo bare et spyd som var stikket opp I siden på han, så han hadde jo et stort sår der. Det var det eneste såret han hadde forresten. Det var ikke noe flere sår på han enda. Han var blitt slått og banket. Det står han så ikke ut som et menneske der han hang.
De snudde seg vekk I avsky, for han var så mishandlet at de reiv ut skjegget hans, og det var ganske grusomme greier. Vi orker ikke å snakke om det engang, for vi synes det så fælt. Men det verre enn du kan klare å få tenke. Det var, altså, de piska han så det ikke var hud eller kjøtt igjen på ryggen hans. Vi så på de hvite knoklene. Han var totalt mishandlet og ødelagt. I sin kjærlighet så betalte han totalt prisen. Men når han kommer her, så alle de såra borte. Det eneste han har igjen, og som han veldig stolt av, det naglemerkene I hendene. For det står, se, i begge mine hender har jeg tegnet deg. Han stolt av det han har gjort for deg. Han bærer arra og merkene med en glede og en stolthet. For det tegnene på hva han har gjort for oss. Og så bærer han også merke ifra at spydet ble inn I siden hans. For det egentlig en lang annen preke, men det handler om at da ble menigheten født. Han elsker merkene om at han har forløst sin brud. Det litt sånn kananspråk, men jeg har ikke tenkt å snakke om det heller, men jeg vil bare ta den lille svingen. Han viser dem altså sine hender og sin side. Da ble disiplene glade da de så Herren. Jesus sa da igjen til dem, fred være med dere. Liksom Faderen har utsendt meg, altså på samme måte som Gud utsendte Jesus til verden, sender også jeg dere. Da han hadde sagt dette, åndet han på dem og sa til dem, ta imot den hellige ånd. Så sier han videre, dersom dere forlater noen deres synder, da de forlatt. Dersom dere fastholder dem noe, da de fastholdt. Så han underviser dem I samme slengen, og så står det, men en av de 12, Thomas, det tvilling, var ikke sammen med dem da Jesus kom. Så kan han sikkert vært skrive bøker om hva han holdt på med, det vet jeg ikke. Men Thomas hadde vært sammen, han hadde sett alle tegn under og mirakler, han hadde hørt undervisningen, han hadde vært til stede gjennom det som Jesus hadde gjort. Han visste alt like mye som de andre. Thomas, det tvilling, ikke tvileren, tvilling. Thomas var ikke sammen med dem da Jesus kom. De andre disiplene sa da til ham, vi har sett Herren! Men han sa til dem, dersom jeg ikke får se naglemerket I hendene hans, og stikke fingeren min I naglegapet, og legge hånden min I hans side, vil jeg ikke tro. 8 dager deretter var disiplene hans igjen inne, og Thomas var med dem. Da kom Jesus, mens dørene var lukket. Han sto midt iblant dem og sa, fred være med dere. Deretter sier han til Thomas, rekk fingeren din hit og se hendene mine, og rekk hånden din hit og legg den I min side, og vær ikke vantro, men troende. Thomas svarte og sa til ham, min Herre og min Gud. Jesus sier til ham, fordi du har sett meg, tror du. Salig de som ikke ser og allikevel tror. Jeg liker Thomas. Thomas har blitt kalt tvileren. Han der dårlige kristne. Han som liksom nesten frafallen. Han som sånn der, nei, jeg vil ikke tro jeg. Men jeg har sansen for Thomas. Jeg har det virkelig. Fordi at Thomas, hvis man leser, det bare et par, tre andre glimt du ser i Nytestamentet, som du ser I evangeliene, hvor du ser Thomas. Og hver eneste gang du møter Thomas, så han den som stiller spørsmål. Ikke kritiske spørsmål, men han stiller spørsmål. Ja, men Jesus, hvordan skal det? Hvordan har du tenkt at dette skal ordne seg da? Han den som tør å stille spørsmål. Han ikke den som bare dilter etter og la, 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 ikke sant? Jeg tror fordi ja, de tror. Han den som stiller spørsmål når han kommer opp I situasjoner. Og jeg synes ikke det feil å stille spørsmål. Jeg tenker I mange kristne settinger så det ikke lov å stille spørsmål. Det ikke lov, liksom, for det du tviler den, du slekt med Thomas, liksom. Da du den, da du lavrangs, hvis du stiller spørsmål. Det lov å stille spørsmål når du ser ting som du ikke skjønner. Ja, det der Gud da? Hvordan kan det være? Jesus, du helt sikker på det at det skal være sånn? Jeg tror det lov, ja. Jeg tror Jesus liker at vi kommer til han og stiller de spørsmålene, og sier at, Og så som her, Thomas har vært på samme reise som de andre. Men han den som alltid stiller spørsmål.
alltid den som klør seg I huet og bare, jeg litt skeptisk. Jeg ikke helt sikker på, jeg ser tegn og under og alt det her, men jeg tror han tror på Jesus. Men allikevel så det noe med det at sorgen og smerten når han kanskje har begynt å tro på Jesus, og begynt å tenke, ja, kanskje dette virkelig kan det være Messias? Kan det virkelig være? Skal jeg tørre? Jeg har fulgt ham nå I 3 år, og det ser ut at det holder. Og så bare, nei. Han var ikke redningen han heller, nei. Kanskje han var skuffet. Kanskje han tenkte at ja, men Jesus sa, du sa jo at du skulle hjelpe oss. Du sa jo, og hvor du? Og så kommer da dette her med at akkurat selvfølgelig på det ene bønnemøtet som han ikke var. Det ene da han valgte å være hjemme og se på nyhetene. Jeg vet ikke om han så på nyhetene den gangen, men jeg vet ikke. Det ene da han valgte, nei, jeg gidder ikke å gå inn på møte I dag. Nei, liksom, jeg ser jo ikke noe til Jesus der allikevel. Det jo bare sånne tørre møter nå som ikke Jesus på møte. Jeg har ingen anelse hva han holdt på med, for Bibelen sier ikke noe om det. Vi kan lage bøker opp og ned om det. Men han var ikke til stede. Jeg sikker på at etter det så tenkte han, jeg skal ikke gå glipp av et eneste bønnemøte. Fordi at så kommer han, og så, sier de, så det de andre som sier. De andre sier, vet du, åh, Jesus var her, åh, det var så sterkt Guds nærvær, og det var helt nydelig, og du, må ikke, altså, du kan tro at det var så nydelig, og han kom, og jeg har sett Jesus, og jeg har sett syner av Jesus, og han har vært her, og han har tatt på meg, og det, du vet, folk forteller, og de forteller. Men han litt sånn, ja, men jeg vil se det jeg også. Venter du at jeg skal tro bare for at du sier det? Og du, hvor mange sånne møter du når du prøver å fortelle om Jesus? Hvor mange sånne møter du som sier at, vet du hva, jeg må møte han selv. Det hjelper ikke at du sier det. Jeg må møte Jesus selv. Jeg må ha et fysisk, ordentlig, sterkt møte med Jesus selv. Det gærent? Jeg spør. Det lov å svare. Det feil at et menneske ønsker å ha sin egen personlige erfaring? Ikke bare gå på mammas tro og pappas tro og hva han sa og hva hun sa. At et menneske faktisk sier, vet du, her inne, helt ærlig, hvis Jesus lever så vil jeg oppleve det. Jeg ønsker å se det selv. Jeg vil ta på han, jeg vil snakke med han, jeg vil ha min erfaring med han. Min personlige erfaring vil jeg ha. Og jeg synes egentlig Thomas en tøffing. Jeg synes han en tøffing. Her alle de store gutta. Her har du Johannes, her du Peter, troverdige vittner, ikke sant? Og de sier, vi har sett Jesus. Og han bare, nei, niks. Her har du folk som ikke ljuger. Og allikevel sier han, nei. Og jeg tenker at, det lov I Guds forsamling å strekke seg litt tilbake og bare si, ja da, jeg hører hva du sier. Men jeg vil ha et personlig møte med ham. Jeg vil ha det. Og jeg synes det så utrolig nydelig hvordan denne historien beskriver at det var ikke sånn at Jesus da kommer til Thomas, ja, men herlighet, nå har du vært sammen med meg 3 år. Du har sett alt jeg har gjort, og så tror du ikke. Det finnes ikke noe fordømmelse her. Når Thomas da får dette møtet med Jesus, så det ingen fordømmelse. Jesus kommer personlig rett opp I nesa på han og sier at, vet du hva, jeg har ikke noe problem med, du kan få lov å ta på meg så mye du vil. Du kan få lov til det. Du kan få lov å sjekke selv om dette her tilfelle at jeg virkelig den jeg sier. Jeg synes, jeg liker Thomas, ja. Jeg synes ikke han en tviler. Jeg synes han en som minner om så mange mennesker jeg kjenner. Og til og med mange ganger kan jeg kjenne meg igjen I det selv. At ja da, se på nyheter og alt. Fantastisk, vet du, og der vet du, de svever og tar piruetter I, jeg vet ikke hva de holder på med alt. Det liksom, og det så store tegn, og det så fantastisk her, og det så fantastisk der, og jeg kan, for å være ærlig, så kan jeg sitte hjemme og tenke, jeg jo helt sikker på det. Altså, jeg kan være litt sånn og tenke, nei, jeg må oppleve selv. Og for å oppleve selv, så betyr det at da må jo jeg da være til stede der. Jeg kan jo ikke sitte, være hjemmesitter. Jeg må jo komme meg dit hvor de andre som påstår at de har sett den.
Og Thomas han til stede her. På det møtet så han til stede. Og på dette møtet så kommer Jesus altså gjennom stengte dører i flertall. Vet ikke hva slags dører det var, ja. Men han kommer gjennom stengte dører. Det var ikke sånn at, ja, vet du, nå Jesus, Jesus har vært her, så nå har vi alle dørene på vidt gap, i tilfelle han kommer igjen, sånn at han ikke skal ha noen hindringer og alt mulig sånt. Nei, ja. De fortsatt innestengt bak dørene, og Jesus han kommer rett opp i ansiktet på Thomas. Og jeg tenker, tenk om vi kunne ha flere sånne som får lov til å ha et sånt møte som Thomas fikk med Jesus. Og når Jesus møtte han på den måten, uten fordømmelse, uten noe pekefinger, uten noe som helst, om at nå må du omvende deg fra din vantro og alt det greiene der. Når Thomas og Jesus snakker med hverandre, så, bare så får du et glimt inn i en sånn trygg zone, rett og slett. Du får et glimt inn i der, på en måte to menn står og snakker med hverandre i ærlighet og sannhet. Du får et glimt inn i en gjensidig respekt og anerkjennelse. Du får et glimt inn i noe vakkert, synes jeg, når du ser hvordan Thomas og Jesus møtes etter korset. Og jeg tenker det at kan vi gi folk litt rom til å få lov å møte Jesus selv? Det er fint at du møter han på den måten du gjør, men la folk få lov til å møte han sånn som de gjør. Fortsett å fortelle hvordan du møter han helt til de ikke klarer å holde seg unna bønnemøtet. Men de må få lov å møte han selv. Kan ikke leve på andres tro. Vi har sett Jesus, ja, fint det. Men ingen kan leve på din tro. For eksempel jentene til meg og Bjørn, sånn familie, de kunne si at, for jeg husker første gang jeg skvatt. Egentlig, så jeg burde jo ikke gjøre det egentlig, men altså, da datteren vår, Camilla, jeg tror hun kanskje var en, jeg vet ikke om hun var en 14-15 eller noe sånt, og så husker jeg at hun skulle si et eller annet, på et eller annet sted så skulle jeg si noe i hvert fall. Og så sier jeg at jeg har vokst opp i en kristen familie, sier jeg. Og jeg tenkte, hæ? Har du det? For jeg har ikke vokst opp i noen kristen familie, jeg vet ikke hva det er å vokse opp i en kristen familie. Men plutselig så gikk det opp for meg at datteren min har faktisk vokst opp i en kristen familie. Det måtte ta noen år da, før jeg skjønte at du hadde det. Men plutselig så står og forteller at jeg har vokst opp i en kristen familie. Og så er det 7 år mellom disse jentene våre, så Dina Teline, hun er jo født inn som et bønnesvar, rett inn i at mamma med stor mage stod undervist og talte i tunger, så da jeg buldret alle veier for henne. Hun hoppet jo rundt inn i der, så det holdt hver gang det var lovsang. Og hun var, altså, hun var jo født inn i dette her fullstendig. Og liksom, ungene våre er født inn i en kristen familie, men er de da likevel kristne? Si, ja, jeg har Bibelen, og jeg ber aftenbønn, og ja da, mamma har lært meg å be, og diverse, diverse. Ikke kristen for det. Og jeg kan stå og preke, ikke sant, om at ja, jeg har sett Jesus, jeg har møtt Jesus, jeg var i Ballangen, han kom inn her og stelte seg foran meg, og i det hele tatt, ja, fint da. Jeg hører hva du sier. De måtte også ha et personlig møte med Jesus. De var nødt til å ha sin erfaring med Jesus. De kan ikke gå på pappas tro, eller på mammas tro, eller på vennenes tro. De kan ikke bare henge med gjengen, sånn som jeg vittnet om her var i går. Jeg snakket om mammaen min som bare hang med gjengen, og var en av de som vittnet og sang og alt mulig, men hun hadde jo ikke en personlig erfaring med Jesus. Hun var jo bare med fordi alle de andre var med. Men det var ingen som sa til deg at vet du, det er helt greit at du tviler. Det er helt greit at du stiller spørsmål. Det er helt greit, men gå til Jesus med det. Spør Jesus. Og jeg kan huske, da kommer jeg på det ene etter det andre da, men det går greit, men dere sovner ikke. Jeg må bare sjekke. Kan du si, Lisbeth her på første rad, jeg synes det var så utrolig herlig, fordi at si, hun, har jo, altså, hun er jo imponerer jo alt jeg kan tenke meg. Men da hun ble frelst, så var det noe med dette her at jeg sa det at jeg går hjem og spør Jesus selv.
Hun hadde 1000 spørsmål. Det føltes sånn I hvert fall. Ja, minst. Og så skeptisk. Skulle sett det ansiktet. Ja. Jeg er så sikker på det der. Ikke sant? Og hun begynte å oppleve plutselig så sitter hun og gråter I sofaen hos meg. Hvorfor gjør jeg det? Hva dette for noe? Jeg skjønner ikke at jeg gjør det. Og jeg skjønte jo hva det var. Det hjalp jo ikke det. Det hjelper ikke om jeg satt og gråt sine modige tårer aldri så mye. Jeg måtte ha et eget personlig møte med Jesus. Og hun gikk hjem. Ikke sant? Og så husker jeg, altså hun har jo vittnet om det, og dere må gjerne spørre etterpå hvis dere vil og sånt. Og for hun tok utfordringen til å spørre Jesus selv. Sant? For å møte han selv. At Jesus skulle overbevise. Og det gjorde han til gangs. Det har han gjort siden da. Ikke sant? Men det noe med dette her med at han vil si, du kan på en måte si at Lisbeth var en sånn Thomas. Har vært I kjerka, hørt sangene, sitter og halvsover på benken antageligvis. og liksom bare, for jeg husker du sa, åh, så tørt denne kjerka var helt grusom. Og så etter hvert når du ble frelst, så bare, har du hørt sånne sanger de har I kirken, eller det bare helt nydelig? Hadde vært I begravelse, bare, åh, det så vakkert. Så, det skjer noe med deg når du har hatt et møte med Jesus. Da kan du være I hvilken som helst bygg, og så kan du bare elske deg. Sant? Men du må få lov til å ha et personlig møte med Jesus. Det ikke noe annet. Jeg hadde jo lest Bibelen, jeg vet ikke hvor mye jeg hadde lest. Jeg hadde lest ganske mye I denne Bibelen, for at jeg skulle ha litt sånn skyts for å ta de kristne da, før jeg ble frelst selv. Så jeg måtte jo kunne noen bibelvers, sånn at jeg kunne ta dem. Så, og jeg tenkte jo det at, jeg var jo skikkelig skeptiker, jeg ville ikke ha noe med Gud å gjøre det helt tatt. Men, så møtte jeg Jesus. Bakholdsangrep på en av de bakerste benkene. Rett og slett. Overmannet meg fullstendig, men det måtte være Jesus. Ingen kunne overtale meg til å bli en kristen. Jeg tror ingen kunne overtalt deg til det heller. Og det kan hende, det så mange spørsmål også når du en kristen. Ikke sant? Når du jeg sier ja, jeg frelst og alt det her. Og så kommer dette her med det at, ja, jeg hører alle de andre helbreda. Men jeg da? Ta det til Jesus. Gå til Jesus med deg. Så vil Jesus møte deg og fortelle deg og svare I sin tid. Det var ikke sånn med en gang når Thomas kom inn der, ikke sant? Du husker når jeg lest, Thomas kommer inn, nei, jeg tror ikke noe på det, at Jesus da bare, jo, her jeg! Det var ikke sånn. Vi tenker det, ikke sant? Bare sånn, titt, her jeg! Ja, det ikke det. Det sånn at, altså, vi vet jo, sånn delvis hvor lang tid det tok, men allikevel så var det noe med det at han fikk, selv om han var kritisk, selv om han ikke hadde liksom dette halleluja-møte med hvor han liksom bare, åh, alt fantastisk, selv om han ikke var begeistret, selv om han var liksom sånn, så allikevel så fikk han sitt eget personlige møte. Og det, selv om du stiller spørsmål, og det gjør de, jeg så mye ute blant folk som ikke troende, det flere av dere som jeg vet Og de stiller spørsmål. Altså de dummeste, rareste. Hadde Adam navle? Jeg mener. Og så? Blir du frelst hvis jeg forteller deg det liksom? Nei. Ja. Samme det om man hadde det eller ikke. Jeg kan like gjerne spørre hvem kom først, høna eller egget. Det jo like dumt. Det blir jo bare... Liksom, ja... Ja, der ser du! Nei, jeg gjorde ikke det! Men det som også disse vanlige, ikke sant? Ja, hvis det så mye krig I verden, hvordan kan det finnes en god Gud? Har du hørt noe så dumt? Det jo vi som driver og styrer her på denne kloden. Hvordan kan det skje med alle disse skoleskytingene og alt mulig? Ja, Jesus jo ikke velkommen på skolen. Han jo ikke velkommen noen plass. Det jo klart det at han får ikke innpass til å hjelpe oss på noe som helst. Det vi som velger å drive av å være slemme med hverandre. Det vi som velger krig, ikke Gud. Og så tenker jeg, ja, så har du det spørsmålet da. Det har du helt sikkert hørt. Ja, hvorfor dør små barn? Det har du sikkert hørt. Hvorfor? Ja,
Vi ikke ment at vi skal kunne alle svare. Det faktisk meningen at du kan gå og si, gå og spør Jesus selv, du. Men en av svarene som jeg pleier å gi, det rett og slett det at, vet du hva, vi lever i en verden der opp gjennom generasjoner så har vår grådighet og vår egoisme og vår måte å drive denne jorda på, år etter år etter år etter år, så har vi manipulert mat, vi har manipulert alt som har vært, vi har sprøvd, i gamle dager så visste vi jo ikke om giftmidler og ting å ta. Det har faktisk preget vår genetiske greie, og det betyr ikke det at det liksom, du kan ikke begynne å kalle det arvesynd, og vi ikke begynne å kalle det Gud. Det faktisk et resultat av at vi lever i en fallen verden. Og det ikke, det sånn, ja, det vel en mening med det. Har du hørt sånn tull? Det vel ikke en mening med at en unge dør? Det finnes ikke noen mening med det. Det meningsløst. Men det ikke Gud som henter det. Det ikke Gud som tar den fra oss. Og det som så herlig det at vi skal møte dem igjen. Jeg snakket med en som nyfrest. Jeg må jo ta det og da, siden jeg først inn på denne tråden her. Jeg snakket med en som har blitt frelst, ikke så lenge siden han har blitt frelst da. Og det vet du, han har jo et liv bak seg. Han har hatt, kan du si, sånn som de fleste der ute, har hatt litt forskjellige bekjentskaper av det motsatte kjønn. Det vanligvis det motsatte kjønn vi har bekjentskapet med. Men i hvert fall, så, og som jeg sa, han har jo da en jente har han. Men ellers så kan du si så var de jo uheldige, og de hadde, altså i livet hans så var det jo flere barn som var blitt mistet da. Og så sier jeg det at, vet du hva, at de hos Jesus. De i himlen, og når du kommer dit, så kommer du til å møte dem. Altså, store øyre, vet du hva, skal jeg møte ungene mine? Skal jeg det? De der? Er det der de Ja, så de det. Og så begynte han, så ble øya enda større. Fordi at du kan jo si at de som lever i verden, de har kanskje litt flere unger der oppe som venter enn det de hadde tenkt. Så han begynte å tenke, å kjære venn, det kan jo hende jeg har en hel ungeflokk som kommer løpende mot meg. Fordi barna tilhører Gud. Og de som vi mister, enten vi vet om dem eller ikke, de der. Så når vi kommer hjem, så venter de, så gleder de seg, så de det samme med Gud. Det vondt at vi ikke har dem her, men de har det faktisk bedre der. Hvorfor tillater Gud? Vet ikke, men oppfordrer folk til å spørre ham selv. Det lov å stille spørsmål. Det lov. Når jeg ble frelst så hadde jeg så mye sår og skramme fra gamle livet at jeg var helt ødelagt i huet. Jeg var ikke bra, det har vi fortalt om, og jeg skal ikke ta runden på det, men jeg var fryktelig ødelagt. Og en av mine store, store, store greier var at jeg faktisk, selv om jeg ble frelst, så var jeg sinnet på Gud. Kan man være det? Er det lov? Jeg var i hvert fall nyfrelst, jeg var sint på Gud. Jesus var greit, men ikke Gud. Jeg skjønte jo ikke helt det der treenighetsgreien da. Men i hvert fall, jeg var sinnet, og vet du hvorfor jeg var sinnet? Jeg sa, Gud, skulle ikke du passe på meg? Mamma sa det når jeg var liten, at englene passet på meg. Jeg sa at du passet på meg. Hvorfor passet du ikke på meg? Du sviktet meg, du passet ikke på meg. Hvor var disse englene? Jeg hadde fått et bibelvers, ikke sant, som jeg fikk av ei som provoserte meg, noe forferdelig, som var sånn kristen, om at han skal gi sine engle befaling om å, hva det for noe? Bevare deg på alle, ja, ikke sant? Og jeg tenkte, for noe, hvor var du? Og vet du, han ramler ikke av tronen for det. Han tåler at vi stiller de spørsmålene, og han svarer på dem. Han gjør det. For jeg var så frelst som du kunne. Jeg var som en... Ja. Jeg var så rein og gullende rein som du kunne få det. Født på ny skapning. Elsket Jesus. Det var liksom bare Jesus. Jeg skjønte ikke resten, men det gjorde ikke noe. Jeg skjønte bare Jesus. Jeg synes det var helt herlig at han hadde tilgitt meg all min synd, og at jeg fikk lov å begynne på nytt med blanke ark. Men så var det dette her. Gud, hvor var du? Kan jeg stole på deg?
Når ikke du var der da, kommer du til å være der nå? Kan jeg stole på deg, Gud? Og så var det liksom i en setting hvor vi var flere som ba, og så plutselig så kommer dette spørsmålet bare opp i hele meg, og egentlig skulle være en sånn hellig stund, men så kommer dette raseriet ifra mitt innerste, for det må ut, skjønner du? Det må ut for å få renset hjertet. Så kommer dette her i meg bare, Gud, hvor var du? Du skulle jo passe på meg. Jeg var et barn. Og så viser han meg hvordan han var der og holdt rundt meg sånn og dekket meg sånn at jeg overlevde hver eneste ting. Jeg skulle ikke vært i livet hvis ikke Gud hadde holdt rundt meg. For han kunne ikke gjøre noe med frie viljen til de gærningene. Men hans vilje var å bare holde rundt meg og beskytte meg. Og fordi han holdt rundt meg og beskyttet meg og bar meg gjennom alt sammen, så kunne jeg få svar og få vite at jo da, han var der. Han var der hele veien. Helt ifra den dagen han dro meg ut av mors mage, så var han der. Han tåler at du stiller spørsmål. Han tåler det hvis du tar det med han. Ikke ta det rundt kjøkkenbordet med en eller annen. Hvor er Gud? Ta det med han. Thomas fikk lov å ta det med han. Thomas fikk lov å møte Jesus ansikt til ansikt. Thomas fikk lov til å tro. Og når han fikk lov å se Jesus ansikt til ansikt og Jesus snakket med ham, så hadde han ikke noe behov for å stikke noen fingre inn i ham eller ta på ham på den måten. Han bare falt ned og erkjente. Min Herre og min Gud. Han ble en trofast disippel. Han gikk, og det sies at han vant utrolig mange mennesker i India. Det er i hvert fall det, sånn, historien er litt sånn, men det var i hvert fall, det finnes faktisk menigheter i India som bekjenner seg som Thomas kristne, faktisk. Han fikk lov å være et sterkt vitne for Jesus. Men først måtte han ha et møte med Jesus personlig. Jeg tenker det sånn, om du har sett all verdens, om du har til og med gått med Jesus i årevis og sett all verdens, og du kjenner deg likevel at et spørsmål er der. Er du der nå? Hvorfor skjedde det når jeg har sett det? Hvorfor redda du det, men ikke det? Hvorfor sånn? Hvorfor ditt? Så kom med spørsmålene dine, og si dem ut, og ta dem med Jesus. Så vil Jesus møte deg. Jeg vet ikke hvordan, jeg vet ikke på hvilken måte, men jeg vet det at han har svaret som du trenger. Du får ikke de fra mennesker. Du får dem kun ifra Gud. For det er han som er sannheten. Og han vil fortelle deg sannheten. Om hvordan ting er. Og når du ser han, og han svarer, og han viser deg hvem han er, så er det ikke noe annet som er viktig. Så ja, jeg vil ha tegn under og mirakler. Ja, masse. Men jeg vil helst bare se Jesus. Jeg vil kjenne ham. Jeg vil se på ham. Jeg vil lære ham å kjenne. Og utifra det at jeg har møtt ham, og utifra det at det er noe sånn, kom og se, utifra at jeg kan si at jeg har møtt ham, derfor kan jeg fortelle om ham. Det er så mange som uttaler seg om Jesus uten å kjenne ham. Vi kjenner ham. Derfor kan vi fortelle. Men har du tvil, så ikke føl deg som en sånn ubrukelig kristen. For tvilen fører til at du søker, at du leiter, at du banker på, at du strekker deg, fordi du ønsker ikke å være en tvilende, du ønsker å være en som tror. Så det er faktisk på mange måter så kan det være sunt at disse spørsmålene kommer, for de drar deg i retning av å finne svar. Jeg vet ikke helt hvorfor Jesus minner meg på akkurat disse tingene her, for jeg prekte faktisk om Thomas til ungdommene for litt siden, for de sliter. Jeg tenkte, Jesus, vil du, jeg skal snakke om det igjen? Her er vel ikke noen tvilere. Her er vel alle sånn cirka på plass. Men jeg tenker,
Om det så var en av dere bare som skulle ha akkurat det her, så det faktisk verdt å nevne. Om du ikke tror på alt det rare du ser, så tro på Jesus. Det sånn som du siterte her, altså jeg sier tro meg. Jesus han sier tro meg. Ikke tro på meg, men tro meg. Og jeg tenker at sånn, etterpå så blir det mulighet her for forbønn og så videre sånn, for de som har lyst til det, og det kaffe og sånt nede, sånn at hvis du har lyst til å bli igjen her og få forbønn, så skal du få forbønn. Og jeg vet ikke hva det du ønsker deg, noe som slag, men jeg tror det at vi skal hjelpe hverandre til å se Jesus. Til å møte Jesus. For det han du vil ha. Og når du har møtt ham, så kan du risikere at det blir sånn. At ryktet går, og så kommer de løpende til folk. For jeg har hørt at Jesus i området. Og jeg tenker, vi liker det. Slutt å tenke på Thomas som tvileren. Han var ikke tvileren, det ikke det det står i Bibelen. Det står han var tvilling. Det litt forskjell på det. Jeg tror ikke han tvilte, jeg tror han bare stilte noen spørsmål. Og det faktisk i Bibelen, du kunne snakke om hvem som helst av de andre disiplene. Du kunne snakke og fortalt historien til hvem som helst av de andre. Men Gud har valgt å plassere denne historien inn i Bibelen, for at vi skal kunne få lov til å kjenne oss igjen, at vi skal kunne få lov å lære, og kunne få lov å se hvordan Jesus møter hver eneste en på forskjellige måter. Så gir han tilbudet. Vær ikke tvilende. Vær ikke en vantro. Vær en troende. Han tålmodig. Og han god. Det ikke noe annet jeg vil ha enn bare at han skal stille seg rett opp i nesa på meg og fortelle hvem han er. Og gjennom det så sitter man plutselig på et vitnemøte og hører folk fortelle at de har møtt Jesus. Du bør ikke gå glipp av et møte, skjønner du. Det kan hende Jesus plutselig står midt iblant oss og du faktisk ser ham fysisk. Amen. Skal vi be sammen? Himmelske far, jeg bare takker deg for at ditt ord, det lærer oss og viser oss alle nyansene i hvem du er, hvordan du er, hvem vi er, og hvordan vi kan få lov å møte deg på forskjellige måter. Takk, Jesus, at du så tålmodig med oss. Du så god med oss. Du lar oss få lov til å komme uten fasader, uten noe som helst, men bare komme til deg og være helt ærlige med livet vårt. Være helt ærlige med tankene våre. Være ærlige om med både troa vår og tvilen vår og alle vårt slags dager. Og til og med om vi sinna på et eller annet, så kan vi få lov til å komme med det også, for du vil ha alt. Takk at du står i salmene at vi kan få lov å velte det over på deg. Takk, Jesus, at du så god. At du aksepterer at vi har en vandring. Takk at du tålmodig med oss. Jesus, jeg takker deg for at du faktisk har berørt mennesker allerede i dag, i helgen. At vi lever faktisk i en tid hvor du berører mennesker med tegn, under og mirakler, men vi vil se mer av det. Jeg vil se mer av det. Ikke bare høre om at andre har opplevd det, jeg vil se det selv. Jeg vil ha det her og nå, enda større grad. Takk her at det ikke skal være sånn å bare rykte om deg, har jeg hørt. Men det skal være sånn som Jobb sa, at nå har jeg selv sett det. Jeg tror det var Jobb i hvert fall. Takk, Jesus. Takk, Herre. Takk at du her. Du her på Elim. Du her for å røre ved oss enda en gang. Så Jesus, takk for den ære og det privilegium å få lov å kjenne deg litt. Og takk at vi skal få lov å bli enda mer kjent med deg. Jesu navn. Amen.
Så du vet når kameraet blir skrudd av.